Ja, ja, da er det sjøsetting her. Spennende, ja. Ikke før det blir full fart der, kan vi se. Pappa, da! Men det er ikke full gass! Ja, vi må ha den litt varm først. Sikkert lenge siden den er på havet. Blir det bra, Magnus? Full fart forover! Ja, ser bra ut det her.